Hele utbyggingsprosjektet starter med at Stortinget bevilger midler til det gjennom Nasjonal transportplan. Slik havner prosjektet på kontoret til prosjektlederen i Kystverket. Det medfører at Kystverket sender ut søknader til følgende instanser. Forvaltningsavdelingen til Kystverket får en søknad etter havne- og farvannsloven. Fylkesmannen får en søknad etter forurensningsloven. Og kommunene i området søknaden gjelder, får en søknad etter plan- og bygningsloven. Disse legger sakene ut til høring og sender det til de viktigste høringsinstansene. Det kan dreie seg om andre etater med spesielle ansvar å forvalte, eller større interesseorganisasjoner. Mindre interessegrupper må følge med på nettsidene til kommune, fylkesmann og prosjektansvarlig myndighet. Der vil søknader ligge publisert for at befolkningen skal kunne gi høringsinnspill. Når fristen for å gi innspill er ute, resulterer det i at Kystverkets forvaltningsavdeling, fylkesmannen og kommunene gir tillatelser i tråd med de forannevnte lovene. Deretter kan Kystverket gjennomføre prosjektet i tråd med tillatelsen som er gitt. Akkurat nå vil vi se det skje i farledsprosjektet innseiling Oslo.